Hei, jeg heter Alexander Iversen, og jeg kommer fra Heimdal menighet og er et av medlemmene i Ungdomsrådet for Nidaros bispedømme. Hvordan er det å være i Ungdomsrådet da? Åh, det er fantastisk. Det er så godt samhold mellom oss lederne. Og så jobber vi med saker som vi har med oss fra den helgen her, som er Ungdomstinget for Nidaros bispedømme. Så de sakene vi tar opp, det jobber vi videre med her i Bispegården, og det er amazing, det er så fantastisk. Dere har jo snakket litt om trosopplæring nå da, men er det andre ting som er... Ja, vi har snakket litt, vært litt inn på samhold og fellesskap, som har dukket opp veldig mye smågrupper vi hadde tidligere. Og det virker som det er det som er veldig fokus til ungdommene i dag, og det er jo fantastisk. Hva er drømmen din for, kirka da, og at kirka kan være et sted for ungdom? At alle kan være seg selv mye mer. Sånn, jeg jo, har jo tatueringer, er hull i ørene, og jeg får lov til å være meg selv. Det er derfor jeg liker ungdomsting og kirkemenighetene i seg selv. For at ingen er dømmende. Alle er veldig velkommen, og jeg håper vi fortsetter å være velkommen til alle. Er det kanskje litt sånn annerledes enn ungdom flest tror? Ja, det vil jeg si. For det er litt fortsatt sånn, hva skal jeg si, tabu blant ungdom. Kanskje at folk i ungdom er litt redd for å komme seg inn i menighetene, eller vise sin tro, hvor de står hen i sin tro. Så det føler jeg er veldig viktig. Kan kirka være en plass for ungdom som tenker at nei, kirka er kjedelig, der orker ikke jeg å være? Ja, det kan det være, for kirka kan by på mye. Det kan by på godt samhold, som vi var inne på tidligere, og god musikk. Jeg har sunget selv i kirkekor i over 10 år, og trivdes med det gjennom ungdomstida og videre. Og man kan bygge på det så mye. Vi er borte på Heimdal menighet, tidligere menighet, og Kolstad har jo slått seg sammen, så en gang i året så har vi noe som heter rockegudstjeneste. Og da gjør vi jo om salmer med rockeriff og trommer, og det er så fantastisk. Og da er det fullsatt kirke hvert eneste år. Og det er så fantastisk, for det er vel, skal jeg gjette, så kanskje en 60-70% er ungdommer som dukker opp. Så det er absolutt muligheter for ungdommer som ikke liker kirka. Ofte så er det jo sånn kanskje at ungdom konfirmerer seg, deltar i konfirmasjonsundervisninga, og så ser du ikke dem etterpå. Nei, det kan være litt at menighetene der de er, eller kommer fra, kanskje ikke følger opp igjen. Sånn min menighet Heimdal spurte meg litt jevnlig. Min kateket spurte meg om jeg hadde ønsket å bli med på ungdomstinget. Jeg sa ja, for det hørtes veldig artig ut. Plutselig hadde en kompis som snakket om det, og han sa det var lærerikt, og det er absolutt verdt å ta med seg. Så du kommer til å snakke om det her og rope høyt ut om det her? Ja, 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 det gjør jeg. Jeg stopper ikke med det, nei. Men du, Alex, jeg blir litt nysgjerrig på den tatueringen du har på halsen her. Hva var bakgrunnen for den? Jeg har bare vært fascinert av et kyssemerke. Så jeg bare tenkte, hvorfor ikke? Det er ikke sånn, det er ikke så mye bakgrunn på den egentlig. Fin da. Takk for det.